Ok, folkens. Det har kommet en ny norgesrekord i Minecraft. Tre av dere som har fulgt meg en stund, og som følger meg på Twitch, by the way, gå og følg meg på Twitch, vet at jeg er veldig glad i å speedrunne Minecraft. Jeg vil også tørre å påstå at jeg er ganske god. Til og med en av de beste i Norge, men jeg er fortsatt langt unna Skycrab, som har blitt den første norske personen til å runde Minecraft på en tilfeldig verden på under 10 minutter. Umulig, sier du? Vel, la oss sjekke ut runnet. Og jeg har ikke sett dette runnet før, så dette er min første gang jeg reagerer på det. Og jeg tenker også det kan være en fin anledning til å forklare litt grann hvordan de mest insane strategiene i Minecraft speedrunning funker. Fordi, trust me, det er ganske vilt. Ok, hva venter vi på? La oss ta en titt. Ja, vi starter selvfølgelig med veggen. Det som skjer her er basically at Skycrab har 12 versjoner av Minecraft åpent samtidig. Dette gjør de for å kvitte seg med de verdenene som ser dårlig ut, for at de kan være så effektive som overhodet mulig. Og der har vi en verden med en gang. Ok, let etter en kiste under bakken. Yes, der har vi kanskje en kiste. Basically, det som skjer er at de ser etter en oransje del i det kakediagrammet som er nede til høyre. Hvis de har en stor sånn spike på den oransje delen, så kan de finne chunken hvor det kan være en kiste, for den oransje delen betyr kiste. Og hvis de er heldige, så er det en kiste i den chunken, og da er den alltid på de samme koordinatene, altså 9, 9 i den chunken. Og her er de ganske effektive, eller er de det? Really? Er de... Ok. Det er ikke den sykeste crafting jeg har sett ever, men fair. Ok. Det er en bra verden. Akkurat nå så vil jeg tro at personen er på vei bort til venstre, siden det er kelp der. De tingene som ligger på overflaten. Ofte så går speedrunnere etter kelp, fordi der er det ofte en magma-ravine under. Og i dette tilfellet tror jeg vi kommer til å få se et eksempel på det. Og det er også derfor speedrunnere har hitboxer på, ofte. Fordi da er det lettere å se. Ok. Får tak i flint. Easy peasy. Ok, de kommer til å være inne i nether på under 2 minutter. Det er kjapt. Det er veldig kjapt. Eller? Så da. Eksempel. Her ser man et eksempel på hva man kan gjøre med en magma ravine. Man kan lage en portal. Ferdig snakket. Ok. 1.39, og de er inne i nether. Og de ser med en gang at det tallet her oppe flyr tvers. Og det er antall entities som er lastet inn. Og hvis det tallet spiker med 30 veldig raskt, så betyr det at det sannsynligvis er en bastion i nærheten. Fordi det spawner alltid cirka et sted mellom 25 og 40 entities i en bastion. Så her har de obviously spawnet nesten rett ved siden av en bastion. Og jeg tror de ser et fortress også. Nå kikker de etter hvilken retning denne bastion befinner seg i. Og det er vel et fortress der til høyre? Tror det. Ok, dette er en veldig bra side så langt. Jeg er spent på å se hvilken bastion. Er det housing? Hvis det... Åh, det ser ut som housing. Det er basically den beste av 4 typer du kan få. Hellige jul. Åh, det er fortress rett ved siden av. Kødder du? Er du klar over hvor dustre den siden her er? Vent. Dette er ikke housing. Jo, dette er housing. Selvfølgelig er det det. Jeg har spilt Minecraft før. Smooth. Ok. Ok, de kjører den safe straten. Her oppe er det 3 gullblokker. Og dette er et smart valg. Fordi du vet at det er en dritbra seed. Og da vil du være mest mulig sikker på at du kommer til å få nok traits. For basically, det de er ute etter er enderperler, obsidian, minst 10, helst 20. Og string, for å lage senger. Senger kan man bruke til å eksplodere dragen. Drepe den. Ok, dette er ganske normal. Normal housing route. Men her hadde jeg vært nervøs. Jesus. Det har gått 3 minutter, og du er snart ferdig. Litt lite griser, kanskje. Så tradingen går ikke så kjapt. Får du obsidian? Å ja da, selvfølgelig gjør du det. Ok, de har spilt det ganske bra så langt. De mangler fortsatt litt grann. String ser jeg der, ok. Litt flere perler, kom an. Ja, de har kanskje nok. 16. Ja, de har mer enn nok. Men de har ikke 20 obsidian. De har nok string.
Jeg tror de bare stikker. Fire resistance potion er også en bra ting som man kan få i Bastions. Jeg vet ikke hvorfor han ser på koordinatene. Det er sikkert en smart grunn til det. Han er sikkert, den personen her er sikkert smartere enn meg. Men ja. De har jo basically sett fortelse. Men de er antageligvis ute etter 20 obsidian. Absolutt. Vi har 15. Så det er stor sannsynlighet for at det eksisterer en av de siste her. No way. Åh, selvfølgelig! Clutch up i den siste kista. Ok, da kan vi basically lage to portaler. Det kommer antageligvis til nytte. Insane. Ha det bra. Så er jeg spent. Hvor mange blazes må denne personen drepe for å få 6 blaze rods? En for en. Det er basically 50% sjanse for at de dropper. Og jeg regner jo med, siden dette er sub-T-run, at det kommer til å være ganske bra rates. De har også skrudd ned render distancen, og det gjør de fordi at hvis render distancen er på et sted mellom 3 og 5, så spawner det flere ting. Og en av de tingene som kan spawne er blazes, og det er det du vil ha. Eller flammeskrømt, som det heter på norsk. Det var litt bråk. Ok, tre som ikke dropper. Ok, så det er ikke helt insane luck, men det er veldig mange som spawner. Men det er på grunn av denne stratten som Skycrab har gjort. Ok, begynner å komme seg. Spent på om de... De som følger meg vet at jeg hadde 100% klart det der, uten problemer. 5-25. De mangler bare en rod. Ok, dette er smart. Dette er smart. Bygg en portal. Du må uansett tilbake i Nether. Så why not? Gjøre seg klar for å måle hvor langt unna Stronghold er. Hav? Nei, ikke hav. En elv? Vel, du kan sitte i båten. Og så... Har du noen perler? Ja, du har noen perler. Ok. Nei, ubehagelig. Det der er det verste jeg vet. Når du skal måle et øye, og så klarer du ikke å se på det, eller bli skjult bak et tre eller noe sånt. Ok, insane strat for å måle, pikselperfekt hvor stronghold det er. Jepp, dette er ekte. Dette er sånn Minecraft er i 2023. Ok. Du er en av de. Narrator. Narrates all. Forteller! Narrates chat. Vet du hva, jeg er stolt. Vi bør ha forteller i et speedrun. Vi kan ikke vite... Ok, det er veldig kaos. Jeg liker at det er en forteller med. Det er ikke en vanlig strat i speedrunning. Det har ingenting å si for runnet. Pearl hanging. Smart. Kast en perle. Den perla kommer ikke til å lande før personen har skrudd opp render distancen, som jeg tror de gjør nå, eller? Ja, de gjør det nå. Men basically, de vet nå de eksakte koordinatene i Nether til å komme seg til strongholdet. Vi får ikke se det på skjermen, fordi at de ikke viser det. Det er litt irriterende, men det går helt fint. Vi får bare stole på dem. At de forhåpentligvis kommer seg til strongholdet. Lete etter riktige koordinater. Den siden her er så skitten! Den er så skitten! Ok, hvorfor går du opp? Fordi du måtte komme deg lenger denne. Ok, sure. Ja, fair. Visste det var terreng der, så det gir mening. Nei, ok. Bruker litt lang tid her, men det går fint. Jeg skjønner, personen må være dritnervøs. Hvis du graver deg ned til cirka Y40, så er du mest mulig safe på at du kommer til å spawne i strongholdet. Hvis du tar det lenger opp, så kan du spawne på overflaten, og da må du grave deg ned, som er kjedelig, og tar tid. Boom! Rett inn i strongholdet. Nok en gang, kakediagrammet, nede til venstre. Nei, nede til høyre. Ser etter en spike. Spiket til venstre. Da tror nok denne personen at portalrommet er et eller annet sted til venstre. Regner med. Kom an. Just get lucky. Det er under 8 minutter, og det er i strongholdet. Jeg har det bashet på meg. Kom an, finn portalrommet! Jeg ser at jeg har spawnet i en mineshaft, som gjør at du noen gang kan bli trollet av det kakediagrammet. For kakediagrammet kan basically vise deg veien til en spawner, som er silverfish-spawneren hvis det er portalrommet. Men det kan også være en sånn dyste spawner, som er i mineshaftene.
Men de finner portalrommet. Med du som spawner, så mener jeg edderkopp. Boom! Ok. Klarer for å ta dragen? 8-20, og du er... Bro. Husk. 8-24, og du er inne i end. Det er crazy. Det er faktisk insane. Ok. Da er det bare drag... Jeg mener sånn, i og med at vi ser på en PB, så regner jeg med at de klarer å ta dragen. Men det her er helt insane. Altså, denne personen har resettet verden i Minecraft over 500 000 ganger. Det har for så vidt jeg også. Så la oss ikke snakke om det. Neste gang er jeg som får Norges rekord. Smash like hvis du tror meg. Uansett, la oss egentlig bare vente. Vente og se om dragen kommer ned mot midten. Det er dette som er så brutalt med speedrunning. Fordi uansett hvor bra runnet har vært, og hvor heldig du har vært frem til nå, så er det ingen garanti for at dragen har lyst til å komme ned mot midten. Og hvis ikke dragen har lyst til det, bare bruke lang tid, bare somle. Sorry. Da suger runnet ditt. Så, I mean, vanligvis så vil den komme ned mot midten i løpet av 2 minutter. Det tror jeg liksom gjennomsnittet. Men selvfølgelig, dette er en PB! Åh! Det kan bli sub 10, eller vi vet det blir sub 10. Fire senger pluss et anker. Det er sjukt. Norges første sub 10 run i Minecraft. Det er crazy. In-game time blir rekalkulert automatisk av programmet til 9.57. Og det er det det telles etter. Yo, GG, folkens. Abonner på Skycrab, I guess. Jeg vet ikke om de har en Twitch. Kanskje de har det. Men, yo. Kommenter GG på min video også. For dette var et sykt run. Ok, det var det. Si ifra om du har lyst til å se meg reagere på mer ting. Spille mer Minecraft. Lage mer Minecraft-videoer. Du kan se meg speedrunne Minecraft på Twitch ved å følge meg der nede. Du kan også joine Discorden. Du kan gjøre mye sprell. Ok, jeg skal ikke skravle mer. Tusen takk for at du så på. Takk for maten.